God formiddag! Da er vi direkte inne ifra. ja, her er jeg i hvert fall, og jeg håper du er her. Jeg håper nettet fungerer sånn som det skal denne gangen. Og så har jeg satt meg til rette da, med kaffekoppen og småpratene mens jeg venter på deg. Rett og slett. Så i dag er det en god kopp med kaffe, stor kopp med kaffe. Rett og slett. Så her, ja. Det er jo, jeg vet jo det at det tar fra jeg slår på, så hører dere meg og ser meg, men det tar litt tid før det registreres at det kommer på folk. Men det er kjempekoselig å se at dere popper innom, og jeg ser noen navn her av mennesker. Jeg bare sånn, det er veldig mange her som følger med, som ikke kommenterer, men som jeg bare, kanskje så vidt bare ser navnet på, og jeg blir så glad når jeg ser at det, ja, det er noen der ute da, som gidder å skrive på en onsdag formiddag. Eller når det er du ser på. Rett og slett. Jeg prater litt sånn småtteri, sånn som jeg pleier på formiddagen. Jeg håper du har det bra. Jeg har det veldig bra, egentlig. Jeg må si det. Jeg forbereder meg jo på ganske mye greier for tida. Det er mye som skal skje. Til helgen så skal jeg til Tverlandet. Og hvis ikke du vet hvor det er igjen, så er det cirka et par mil på utsida av Bodø og bedehuset på Lødingen på Tverlandet. Det er virkelig et sted som er verdt å besøke. Så hvis du er i området, uansett om jeg er der eller om det er noen andre som er der, så anbefaler jeg virkelig å ta den turen der. Fordi at det er veldig herlige folk, og det er, ja, vi forventer egentlig Stinn Blakke, er ikke det det heter? Så vi gleder oss masse. Vi har også folk fra Harstad som kommer kjørende med bil ned for å ha lovsangen. For dere som kjenner til dem, så er det der Lisbeth og Bjørn Hofstad. Og de er jo utrolige på det med å holde trådene i det musikalske. Og folk er veldig glad i disse musikalske gavene der. Og det er ikke bare musikalske gaver, de har flere andre gaver også. Denne gangen så reiser jeg jo uten min kjære Bjørn, men han er jo i baktroppen da, uansett. Så da vet du det, Tverlandet ligger for tur. Det er nå til helgen, som er nå. Og er du i området, så ta med deg noen, og så kom. Og hvis du er en av de som følger med på Facebook og ser meg her, og ikke har på en måte fått hilst på meg, eller jeg har ikke fått hilst på deg, det er veldig mange jeg har som venner her som jeg aldri får hilst på, kom bortom og si hei, sånn og sånn, jeg kjenner deg fra, jeg har sett deg på Facebook eller et eller annet sånt. Ja, noe i den duren. Så da er småpratingen min ferdig, tror jeg, sånn cirka. Som sagt, jeg håper du har det bra. Jeg håper dagen din er god. Hvis han ikke er god, så håper jeg virkelig det at du opplever at det snur seg i løpet av dagen. Jeg satt inn på femmeren så satte jeg inn noen få ekstra ord på den her med at jeg streamer i dag på onsdag. Og det var noe om min store søster. Jeg tenkte kanskje det sånn, ja, kanskje jeg skulle ha en liten sånn header, en sånn headline, et eller annet, om jeg fikk det til helt sånn som jeg skulle hadde tenkt, det vet jeg ikke, men uansett så, det finnes mange fortellinger i Bibelen om mange forskjellige, og det å være storesøster og lillebror, og jeg vet ikke alt det her, det er kanskje ikke sånne ting som man tenker på i forhold til bibelske prinsipper, da, og ja, om det er så veldig sånn, ja, men uansett da, jeg selv er forresten lillesøster, jeg har en bror som er 3 år eldre enn meg, og det er meg og han. Men jeg har jo mange rundt meg også som er deler av større søskenflokker og så videre. Men det jeg skal snakke om er en dame som dukker opp egentlig som en ung jente i andre Mosebok. Er det vel helt i begynnelsen av andre Mosebok? Så er det en del hendelser som finner sted. Og vi er da tilbake, da er vi helt tilbake til da folket var slaver i Egypt, og Gud velsignet dem så rikelig at det ble veldig mange, så han som var sjefen, han farao, han ble jo rimelig vettaskremt om at oi, disse sterke folka som egentlig, uansett hva vi gjør med dem, så har de favør, og de får jo barn, og det blir for mange, så han bestemmer jo det at alle guttebarna skal drepes.
Og du kjenner sikkert historien, kanskje fra søndagsskole eller lignende, om lille Moses. Og det var jo et par jordmødre på den tida der, som faktisk nekta å utføre disse abortene. Og kan du si, kravet var jo rett og slett at når barnet da ble født, så skulle det drepes med en gang. Altså drepe et fullbornt foster. Det er rent spikka ondskap, for å si det på godt fransk. I hvert fall, Gud han satte jo inn et par jordmødre også der, som det står om, jeg husker ikke hva de heter, men jeg tror kanskje jeg har skrivet det opp. Jeg skal se her, jeg skriver det opp. Ja, det står i hvert fall om Shifra og Pua. Jeg vet ikke om det er det de heter. Men i hvert fall, det var noen som var veldig modige, som bare bestemte det at, nei, vet du hva, vi er kreative. Guds svar på krig er å være kreativ. Det er å øke kreativiteten i folket og gjøre de kunstneriske og oppfinnsomme. Og for å vinne en krig, så tror jeg du må være kreativ. Uansett, disse jordmødrene, de ble faktisk nevnt i Bibelen. Og de gjorde det så at en del av disse guttebarna, veldig mange, de ble redda. Jeg vet jo ikke det om, altså, jødisk tradisjon, om det er fakta, eller om det bare er historie. Altså, det finnes jo historier, liksom, men om det finnes noe fakta på det, det vet jeg ikke. Noen vil påstå egentlig det at mammaen til Moses var en av disse jordmødrene, faktisk, selv. Jeg vet ikke om det var så, og de mener også da søstra til Moses, Miriam, var også iblant de som fungerte som jordmødre, som redda barn i den tida. Om det stemmer, det vet jeg ikke, men det står i noen sånne gamle jødiske skrifter. Da. Og da snakker ikke jeg om Bibelen. Om det er så, det vet jeg ikke. Men i hvert fall, mammaen til Moses, hun føder jo dette barnet, og antageligvis med hjelp av en av disse jordmødrene, eller om hun var en av de selv, så er det i hvert fall så at hun da føder jo da Moses, og han omskjæres på den 8. dagen. Så det betyr at han overlever jo mer enn det, ikke bare at han blir født, og så blir bare hastet ut. Vi vet ikke hvor gammel han var når han ble puttet i denne kurven, sånn egentlig, det de lærde strides. Men det står det at når datteren til farao finner ham i kurven, så står det noe sånt som at hun gjenkjenner ham som hebreer. Og grunnen til at hun gjenkjente det var det at han hadde omskjærelsens tegn på seg. Altså alle guttebarn skulle omskjæres rundt omkring den 8. dag, så dette har tydeligvis foregått. Så han er i hvert fall over 8 dager, over en uke. Jeg vet ikke hvor gammel han var. Men uansett, utifra det lille glimtet vi får der i Bibelen, så kan vi i hvert fall se at han var i hvert fall omskjert, og det betyr at han ikke var helt 100% nyfødt. Vi vet jo da, mammaen til Moses, hun putter han i en kurv, og så videre. Men så på avstand, nå begynner jeg liksom å komme til, på avstand er storesøster. Storesøster står ikke nevnt ved navn i det hele tatt, men det er antatt ganske gjennom utifra det som er skrivet, så er det det at denne storesøstra, det er Miriam. Altså ikke Mirjam, men Miriam. Og Miriam er jo da storesøster, og vi vet jo ikke hvor gammel hun er. Noen sier at hun er vel 7 år eldre, noen sier at hun er 6 år eldre, noen sier at hun er 10-åring. Igjen så er jo dette bare sånn litt forskjellig uansett hvor du leser hen. Men hun følger med på avstand. Hun passer på og ser hva skjer med lillebror. Hva skjer med lillebroren hennes? Og det er liksom noe jeg synes det er noe sånn vakkert ved det, jeg synes det er noe så, men det viser også igjen at tidlig så hadde jeg egenskaper av å kanskje til og med både høre fra Gud, og
og, og la seg lede av Gud I forhold til det å bli brukt da, I Guds plan. Og det står jo at navnet Miriam da, det har litt forskjellige betydninger. Altså det kommer litt an på hvilken oversettelse du har, men en av oversettelsene jo at navnet hennes Miriam, det betyr ønsket som barn. Ja, det litt spesielt. Ønsket som barn, nå vet vi ikke historien bak det, men hun var I hvert fall ønsket av Gud. Og jeg møter mange mennesker som opplever på en måte at de kanskje har hatt en historie med at de føler at de var ikke ønsket, de var ikke, egentlig så var de på en måte, kanskje ikke de var kjærlighetsbarnet, de var ikke ønsket, de var ikke planlagt, de skulle, noen har kanskje fått beskjed om at du skulle ikke vært til. Men Miriam fikk det navnet som betyr ønsket som barn, for et vakkert. Og av Gud så vi alltid ønsket, vi alltid planlagt, og Gud går til ganske ekstreme midler for å se til at vi reddes. Her bruker han da disse kvinnene, disse jordmødrene, og så bruker han storesøster. Storesøster til Moses, og storesøster til Moses, nå må jeg passe på så ikke jeg roter meg bort, for det sånne ting kan jeg prate om I timesvis, vet du. Storesøster til Moses, uavhengig av om hun jeg tror ikke at hun en 7 år, altså, for det er litt rart I forhold til det som skjer videre. Hun følger med på avstand, og hun ser da at da kommer jo da datter til fara, hun kommer ned for å bade, og det ikke for å ta seg en svømmetur, altså, Nilen full av krokodiller. Men det fordi at det deres rituale som egyptere, at de da de anså at Nilen hadde en form for guddommelig, altså det var noe hellig med det, og det å nedsenkes I Nilen, det var en slags form for tilbedelse og en slags form for avgudstyrkelse. Og vi vet jo ikke hvorfor hun kom ned dit, det kan ha vært for å be, kanskje hun var kanskje var barnløs for alt jeg vet, altså vi vet ikke alle disse tingene rundt det, men hun kom I hvert fall ned dit, og det var en gudstyrkelse hun holdt på med, det var ikke for å ta en liten svømmetur med badeanen av Gakkak, liksom. Og der, når hun da oppdager denne kurven med dette hebreerbarnet, så kan det se til at hun opplever det som et bønnesvar fra sin Gud, rett og slett. Og hun impulsiv, hun tar barnet, hun blir jo, ikke sant, hun ser jo dette barnet, og alle morsinstinktene de kobler på, og hun kjenner at, åh, men så det kanskje sånn at, oi, ok, jeg har en baby, men hva gjør jeg nå? Hvordan gjør jeg det her? Og her dukker storesøster opp. Storesøster til Moses, hun tilfeldig til stede, eller hvis noen ville si gudfeldig til stede, for hun fulgt etter, og hun ser hva som skjer. Og jeg tror, hvis hun hadde vært en 7-åring, så jeg ikke så helt sikker på om denne datteren til farao hadde hørt etter. Men som en tenåring, eller som en ung kvinne, så kan det hende at hun hadde tatt råd ifra henne. I hvert fall så Miriam, hun blir brukt av Gud til å se til at, ser du at dette barnet trenger jo en amme, altså trenger jo mat, trenger jo melk, trenger noen til å ta vare på. Og det kunne jo ikke denne fine egyptiske prinsessen få til. Så ergo så sørger altså storesøster for, jeg tror hun får visdom fra Gud rett og slett, du ser til at ja, men jeg vet om en flott hebreisk kvinne som I stand til å gjøre det her. Og da henviser hun jo egentlig til sin egen mamma, og til mamma til gutten Moses. Så hun sørger jo for at Moses får lov til å komme hjem til mammaen sin, får lov til å få melk, får lov til å være en del av familien, og se til at til og med mammaen får lønn for å være mamma for sin egen sønn. Og så er jo da Moses sammen med sin mamma I hvert fall. Vi vet jo ikke hvilken rolle storesøster har her, og de andre søsknene. Fordi at han har også en bror som heter Aaron, som det 3 års forskjell på. Og så får Moses lov å være der, og det jo bare helt nydelig hvordan Gud på en måte ser til dette lille barnet. Og så etter hvert da, så vokser han opp, bla bla bla, vi må jo liksom på en måte, ok, spol frem av nå, Solfrid. Her Miriam, altså en veldig viktig rolle I Guds frelsesplan for jødene. Storesøster
den som Gud velger å bruke til å se til at ting ordnes. Hvis mammaen til Moses hadde kommet, så det ikke sikkert det hadde vært samme resultat. Hvis det hadde vært noen andre, men her har Gud allerede fikset at store søster, hun følger med guttungen, hun følger med lillebroren sin, og hun ser hva som skjer. Senere, så hvis vi spoler da fram, så ser vi det at altså, Moses vokser opp, han dreper en mann, han havner i ørkenen, han etter hvert så får han et kallet fra Gud om å redde jødene. Og vi ser ikke noe som helst til Miriam her. Vi vet ikke hva som skjer med Miriam, men vi ser at det går faktisk såpass mange år at når Moses 80 år gammel, så opplever han å få dette kallet ifra Gud, at han skal redde. Og da har det jo gått mange år siden den dagen da han var i en sivbåt, og lillesøster passet på ham. Nei, storesøster passet på lillebror. Og så ender jo, altså Moses han får jo kallet sitt, brennende busken og så videre. Og så skjer jo alle disse landeplagene og alle disse tingene. Og så, veldig langt ut i etter at altså Moses har da ført folket ut fra Egypt, sammen med sin bror Aaron, så etter hvert, og vi hører fortsatt ikke noe til Miriam, men så, rett etter at de har gått gjennom Dødehavet, så dukker Miriam opp. Og da dukker det opp med navn. Og da er det dette her vanvittige seierssangen og lovprisningen og alt mulig her. Og da blir det faktisk, da får det dette navnet at du er profetinne. Og profetinne betyr ikke at du er, at du liksom på en måte, altså vi tenker på profeter. Altså det betyr at du faktisk har myndighet og mandat til å undervise og lære og utruste og være leder og stå sammen med, altså på linje med både Hulda og Deborah og alle disse andre lederne, kvinnelige lederne som har gått foran. Eller jeg tror på en måte Miriam var den første, det står det faktisk, den første kvinnelige profeten. Og hun danser sammen med Moses og hele folket, og leder, da er med og leder folket i lovsang og lovprisning med musikk og alt som er. Hun framstår her som ikke bare en profetinne, men også som en leder sammen med Moses og Aaron. Det har han nok vært ganske lenge, for hun er veldig anerkjent av folket. Storesøster er med på lasset. Storesøster ble ikke igjen. Storesøster er med og ser til å stå ved siden av lillebror, stå ved siden av Aaron, og er en leder for folket. Og hun har jo da syner, drømmer, visjoner, hun hører fra Gud. Og hun har sine nådegaver, og hun er da aktivt med i lederskapet. Om så, hvis jeg tråkker på noe her, så er hun faktisk med altså, i lederrådet. Hun er blant topplederne sammen med gutta. Kalt og utvalgt til å være det og stå sammen med. Gud utvalgte henne allerede fra lang tid tilbake, for å ha en viktig rolle i det å utfri folket. Og Miriam, hun dukker jo opp, og tenk på det, altså, det er, vi vet jo ikke da, hvis hun er tenåring da, når dette skjer med Moses i sivet, så er det jo da, det er jo borti 95, mellom 95 og 100 år kanskje, eller et eller annet sånt nå, et eller annet sted mellom 90 og 100 år gammel, når hun danser og herjer rundt, kan du si, med all sin glede, all sin skjønnhet, alt det her. I vår tidsregning så ville vi tenke det er jo en gammel dame, men i Guds tidsregning så er det jo helt annerledes. Så hun er jo her da et eller annet sted mellom 90 og 100, vil jeg tro, og leder an, og har inntatt en posisjon som Gud har gitt da, til å være med i lederskapet, til å lede dette folket. Så senere, og det er jo klart at lederskap, det kan fort gå til hodet på deg. Og som storesøster så kan du fort være sånn, ja, men jeg vet jo best. Så litt lengre utpå så ser vi Miriam, hun dukker opp sammen med Aaron, og det står faktisk at det er Miriam og Aaron, at navnet hennes kommer først, så står det at det plutselig så er de i en kjempediskusjon. Miriam utfordrer lederposisjonen til Moses, og sier at hører ikke vi fra Gud? De påstår at på en måte, altså noen av disse her, de mener at dette her var en konflikt i forhold til en kone som Moses hadde tatt seg. Og det er ikke alltid det at man liker kanskje
avgjørelser som tatt, men det handler om at man faktisk må respektere lederskapet likevel, hvem den som Gud har utvalgt, selv om man kanskje ikke helt enig i hvordan. Men her på et eller annet vis, så det faktisk ikke bare et spørsmål om hvordan Moses, på en måte den kone han har valgt seg, de snakker om kanskje det valget av Zipporah og hennes etniske bakgrunn. Men vi vet ikke det egentlig, det antagelser. Men i hvert fall, Miriam, hun har fått med seg Aaron, og de går da imot Moses og utfordrer lederskapet hans og hans lederevner. Og det som skjer her da, jo faktisk noe ganske voldsomt. Gud selv kommer. Og det så nesebordet hans ryker, og han raser og freser og er rasende på Miriam for at hun våger å utfordre lederskapet til Moses, en som Gud har utvalgt. For Aaron og Miriam, de hadde syner og drømmer og visjoner og sine måter å høre fra Gud på. Men Moses, han snakket med Gud ansikt til ansikt. Det var en annen relasjon. Du kan ha syner, du kan ha drømmer, du kan ha visjoner, du kan ha all verdens åpenbaringer. Men hvis ikke du har denne nære relasjonen, at du snakker til Gud ansikt til ansikt, at du alene med han, at det hans, at du ikke ute etter gavene hans, men han, at du ute etter Guds hjerte, Guds tanke, Guds vesen, ikke bare ute etter på en måte alle disse nådegavene og alt dette her, men du faktisk ute etter Gud selv. Gud, han sier at det Moses jeg har utvalgt meg til å være denne som jeg snakker med ansikt til ansikt. Og det forskjell på det å snakke med noen ansikt til ansikt, og det å faktisk få beskjed via drømmer, syner og den type gaver, det profetiske og så videre. Det faktisk forskjell på det. Og det jo det som gir Moses autoriteten, det ikke hvor mange gaver han har, og om han har ledegaver, om han har talentene, det at Gud har utvalgt han til at han snakker til han ansikt til ansikt, at de har en dypere relasjon, altså dypere vennskap, dypere relasjon enn disse ytre faktorene. Jeg ikke noe imot de, men det finnes en dimensjon som enda høyere. Og jeg tror nok det at Moses og han hadde både drømmer og syner og visjoner og alle nådegavene på plass i alle former og fasonger. Men det var ikke det Gud var ute etter. Det var dette med at han denne mannen som jeg faktisk som velger at uansett, så jeg går ikke uten at du går sammen med meg. Han kalte han venn. Og det jo dette, når noen utfordrer den relasjonen, da kommer Gud på banen og han freser. Og straffet altså for Miriam jo det at du får en hudsykdom der og da. Hun blir jo spedalsk, hun blir jo hvit, hun blir jo helt, og det betyr at da du uren. Så hun har jo ikke lov til å være sammen med de andre. Hun blir på en måte uverdig til lederskap, uverdig til å stå i den posisjonen hun i. Men likevel så altså høyt elsket folket, så Aaron og Moses de går i forbønn for det. Og Gud han hører, og han snur. Men han sier at hun må faktisk være borte fra leiren i 7 dager, for det loven i forhold til urenhet. Og da det jo sånn at da kunne jo egentlig folket bare reise videre og si ja, det var hun. Ja, det var hun det, våget å yppe seg. Men nei, folket elsket Miriam også som leder. De elsket og respekterte lederen sin, profetinna si, den som har gått foran. De elsket henne så mye, det står faktisk at det de ventet på til hun var ferdig med sine 7 dager, og så dro de videre. Så denne storesøstra, hun var ikke bare storesøster for Moses, hun var storesøster for mange. Og hun var høyt elsket selv om hun gjorde feil, selv om hun gjorde en grov feil. Men det ble noe med det at hun gjenvant ikke posisjonen sin på den måten, for etter det så hører vi ikke noe mer til Miriam. Vi hører ikke noe mer til at navnet hennes nevnes annet enn litt i salmen og litt i at det refereres til henne. Men etter det så, jeg vet ikke om hun ble avsatt som leder, det vet jeg ikke. Det kanskje litt drøyt å si. Jeg tror hun sto der ganske, men kanskje hun tøyla tunga si litt mer. Kanskje hun ble litt mer ydmyk. Kanskje hun ikke hevda sin posisjon som storesøster fullt så heftig etterpå. Og det står jo det at senere hun blir jo begravd da ved profetenes fjell, samme sted som egentlig også broren etter hvert blir begravd. Og hun blir hedret, og noen gamle skrifter sier faktisk det at Gud selv kyssa
Miriam rett før hun døde. Så hun fikk en nydelig utgang på livet sitt. Men det er veldig verdt å lese egentlig hele historien om hvordan Gud bruker den han vil. Uansett da, så bruker han den han vil, og han har brukt Miriam som leder. Det er på en måte denne overgangen ifra det å være slave, ifra å være i Egypt, og være i såkalt trelldom, i å være hvor Gud utfrir. Det er også egentlig et bilde på frelsen, hvordan vi blir tatt ut av den tilstanden vi er i, og over i denne friheten. Nå rota de nå riktig nok rundt i ørkenen der i 40 år, men Miriam var en av lederne. Men hun startet jo opp bare som en veldig, veldig sterk storesøster. Kalt av Gud. Jeg tenker, sånn som vi som er damer da, kan vi ikke være gode søstre da? Kan vi ikke være gode styrke og ikke på en måte yppe så fælt og ikke være så... altså nå er jo jeg lillesøster, så, men jeg tenker oftest kan vi være sånn når vi... For eksempel, jeg har jo gått med Gud i noen år, og hvis det kommer noen etter meg da, så kan jeg tenke liksom, ja, nei, men jeg har gått lenger enn deg, så jeg har jo grei på det her, og at jeg kan kanskje bli en sånn store søster som prøver å yppe meg, og prøver liksom å si at jeg holder deg på plassen din nå. Men det er viktig å gi alle rom. Det er viktig å på en måte innfinne seg med det at man faktisk er kaldt til noe, og ikke være falskt ydmyk. Og faktisk tro at menn og kvinner er satt sammen til å lede. Menn og kvinner er satt sammen i de posisjonene som Gud gir. Vi kan ikke ta oss posisjoner, fordi at ja, men jeg har jo så mye åpenbaringer, jeg har så mye nådegaver, jeg har så mye talenter, jeg er liksom, husk på, jeg har jo liksom, jeg hører fra Gud, så jeg, meg skal du bruke. Gud bruker den han vil. Og... Det er liksom ikke talentene dine, eller smykkene dine, eller utrustningen din som skal være kriteriet for om du faktisk passer til å bli brukt av Gud. Det er jo veldig fint at man har dem, men det er ikke det det går på. Det er hva slags hjerteinnstilling, hva slags holdning har du, hva er hjertet ditt i forhold til Jesus, hva er hjertet ditt i forhold til Fader, Sønn og Hellig Ånd, som presenterer seg hele veien ifra første Mosebok. Jesus og Hellig Ånd var ikke noe som bare dukket opp i Nytestamentet et sted, de var der hele veien. Hva er ditt forhold, hva er din relasjon? Det avgjør egentlig uansett hva slags situasjon du er i, hvilken posisjon du har innenfor Gud. Og hvis det er noen som prøver å true din posisjon innenfor Gud, så kommer han selv og tar tak i det. Det står noen, dere skal være stille, og Herren skal stride for dere. Om du har blitt urettferdig behandlet, om det er noen som har på en måte prøvd å ta posisjonen din, uansett om det er menn eller kvinner eller hva som helst, det er Gud som åpner dører. Det er Gud som setter deg i den posisjonen du skal ha, uansett hva slags posisjon det er. Om det er den posisjonen du har i lønnkammeret i bønn, eller om det er en posisjon på en plattform, samme av det. Det er Gud som utvelger seg, og vi må ikke prøve å yppe på det. Miriam gjorde det, men hun fikk nåde fordi noen ba for det. Men jeg tror vi skal være mer opptatt av å ha dette nære forholdet til Gud. Det er derfor Moses var utvalgt. Ikke på grunn av noe annet. Miriam, hun var høyt elsket, hun var høyt akta, og hun var en leder. Og det kan du ikke ta vekk. Du kan prøve å tolke skriften alle veier, men hun var faktisk satt i lederskapet sammen med Moses og Aaron og alle de andre 70 eldste og så videre, og hun var også med i presteskapet. Så hvis du ble litt støtt nå, så gjør det ingenting, ta og sjekk boka selv, og ikke bare sjekk den boka du har, men sjekk kildene dine, sjekk litt grav litt djupere, så vil du finne ganske mye gull på det her. Yes, nå har jeg snakket veldig lenge. Jeg ser, ja, nei, jeg har ikke snakket så lenge som jeg trodde. Jeg kikker på klokka. Tusen takk for at du følger med. Jeg er ikke noen sånn kvinnesaksforkjemper av noe som er slag i forhold til. Men jeg tror at Gud skapte mann og kvinne. Til mann og kvinne skapte han dem til å råde. Og jeg tror at
Kristi menighet og Kristi kropp og Kristi Guds folk da. De skal lære seg å underordne seg under hverandre I Kristi Guds frykt. Og de skal underordne seg under hverandre for å løfte hverandre, uansett etnisk opprinnelse, uansett alder, uansett kjønn, uansett, så tror jeg det veldig viktig at vi faktisk går inn på Bibels grunn, og faktisk anerkjenner de forskjellige menneskene som Gud har utvalgt seg til å brukes. Hvem vi til å si at noen bra nok, eller hvem vi til å si at de, altså kan si, kan jeg, har jeg lov til å si at jeg ikke bra nok? Hvis Gud har utvalgt meg. Har du lov til å si at du ikke god nok? Moses kunne egentlig ingenting, han. Han sier I hvert fall det, at han ikke kunne noe som helst, han kunne ikke snakke, han kunne ikke... Men han sa ja. Og det det eneste Gud vil ha. Det ditt ja. Og kanskje ditt kall akkurat per dags dato å ta vare på familien din. Det en viktig gudstjeneste. Kanskje ditt kall og din tjeneste at du skal ta vare på kanskje dine foreldre, slekt. Jeg vet ikke. Uansett så har Gud plassert deg som en innflytelse og en leder der hvor du Det ikke posisjoner som mennesker kan gi deg. Titler begrenser. Men et ja fra hjertet til Gud, det gir deg friheten til å være den du ment å være. Ok, nå ble det litt ekstra. Det ble litt sånn, vi gikk litt djupere. Men det litt sånn på disse onsdagene. Noen ganger så tenker jeg om bare på... og samle tankene. Andre ganger så det litt rann I forhold til hva jeg tenker I Bibel. Aldri godt å vite hva som dukker opp. Men som sagt, jeg skal til Tverlandet til helgen. Du I området eller har muligheten, ta turen, vær så snill, bare koselig å møte på. Helgen etter der igjen, for deg som følger med, så finner du meg på Finnsnes. Philadelphia Finnsnes. Da skal jeg ha en hel helg der. For deg som I det området og utover det så ta en titt på kalenderen min jeg litt her og litt der og litt overalt jeg har også fått nå en invitasjon også til Verdal I januar så det mye som skjer men hva jeg driver med det på en måte ikke så viktig det viktigste hva driver du med Hva gjør du med det Gud har gitt deg? Hva gjør du med det han har fortalt deg og det han har sagt til deg? Hva gjør du med ditt liv og det kallet som over ditt liv? Om det å sitte hjemme og strikke sokker til barn I Afrika, eller om det å stå på en eller annen plattform I Uganda, jeg vet ikke, jeg har ingen anelse. Men gjør det han har bedt deg om å gjøre. Yes. Nå skal jeg avslutte. Du som kommenterer og alt, jeg skal lese disse kommentarene etterpå. Jeg har tenkt å komme meg ut, prøve å få meg litt frisk luft, gå meg en tur. Det veldig viktig å bruke dagslyset nå så lenge vi har det. Men neste onsdag så håper jeg vi ses. Og hvis du synes at dette her var delbart, så del det gjerne med de rundt deg. Og tusen takk til deg som ber for meg. Og også dere som så utrolig ledet av Gud og velsigner meg også økonomisk, sånn at jeg kan reise på de plassene som ikke har muligheten til å bistå på noe vis økonomisk, sånn at I hvert fall jeg har til bussbilletten, eller noe sånt. Uansett, vær velsignet. Setter stor pris på dere. Og jeg skal inn og titte sånn etterpå da. Yes! Da trykker jeg på knappen og fullfører, og så ses vi I hvert fall neste onsdag, hvis ikke før. Ha det!